sound will be given during the Norwegian announcement. Sikkerhetsbeltet fest oss, stram oss og åpne oss sånn. Det en redningsvest plassert under hvert stolsete. Trekk redningsvesten over høyet. Legg beltet rundt livet og fest spennet. Fram til ved å dra i bandet. Vesten blåses opp ved å dra i de røde håndtaket. Bruk munnstykker om vesten trenger mer eller mindre luft. Lampa blir automatisk tent i vatten og sikring at du bare styrer ut av vatten. Framme i kabinen er alle merker med eget skilt. Lysstopp på.
Så bare bli sittende i setet ditt, så bare skjer det for at jeg kan få lagt i drag. Takk.